sammen og velkommen til webinar i regi av AGS IT-partner. Jeg heter Christian og jeg har med meg Thomas. Vi jobber begge som IT- og sikkerhetsrådgivere i AGS IT-partner. Ja, og i dag så skal vi snakke litt om et sikkerhetsrammeverk som vi har lagd for kundene våre. Og rammeverket basert på NSM, eller Nasjonal sikkerhetsmyndighet, sine 4 grunnprinsipper for IT-sikkerhet. Det kommer vi straks tilbake til. Dette rammeverket gratis faktisk for alle våre kunder og inneholder det du trenger av maler og dokumenter for å kunne treffe her. Webinaret i dag inneholder også en forkortet versjon av en sikkerhetsworkshop som vi selger på våre kurssider. Og så skal vi jo snakke litt om NIS2 og hvordan vi med rammeverket og Nasjonal sikkerhetsmyndighets grunnprinsipper kan gjøre deg klar for det, rett og slett. Veldig bra. Først kan vi jo si litt om oss kanskje, ja? Ja, det kan jo være med noen her i dag som ikke kjenner så mye til oss her i AGS, så vi kan ta en kjapp gjennomgang. AGS et IT-selskap som har holdt på i mange år. Vi hadde faktisk 40-årsjubileum i fjor, så vi jo 41 år nå. Vi har kontorer i Oslo, Bergen og Horten i Vestfold. Vi drøyt 40 ansatte. Vi sertifisert Microsoft Partner i forhold til Modern Workplace. Vi medlem av Mobit-kjeden og partnere av mange kjente merkevarer. Noen av de ser vi her, som HP, Lenovo, Logitech, Cisco, Telenor og så videre. Det var kort om oss. Ja. Men Christian, NIS2, hva nå det? NIS2, ja. NIS2 nye krav fra EU som pålegges bedrifter i Europa fra oktober 2024. Så disse kommer i norsk lovgivning i løpet av 2025 eller senest 2026. Så det mange som sikkert begynner å høre om det her nå, så det mye i vinden. Og NIS2 omfatter bedrifter etter noen visse kriterier og bransjer. Så blant annet må du være over 50 ansatte og ha en viss omsetning som minstekrav. Og husk at selv om din bedrift ikke omfattes direkte av kravene, kan de også treffe deg dersom du underleverandør til en slik bedrift. Så har du en kunde som en NIS2-bedrift, så vil de stille sikkerhetskrav til deg. Et av kravene til NIS2-bedrifter at de skal påse at underleverandøren har en høy sikkerhet. Ja, og vi ser jo i plansjene våre her nå at til venstre så ser man jo en sånn typisk inndeling av hvilke sektorer eller bransjer da, som vesentlig og viktig i forhold til det med NIS2. Og det jo ganske naturlig når man ser noen av disse sektorene her, at man tenker at det viktig at de har sikkerheten i orden. Absolutt. Og til høyre så har vi jo en bransje med litt mer kalde krav eller grep da, som man bør og kan gjøre for å kunne nærme seg NIS2. Ja, så NIS2 kommer, men hva det vi kan gjøre nå? Hvilke forberedelser kan vi gjøre? Og det går jo veldig mye på prosedyrer og risikoanalyser. Man kan starte med å gjøre en sårbarhetsanalyse av hele IT-miljøet sitt. Hvilke systemer man bruker, hva slags enheter, og deretter få en god dokumentasjon. For det mye NIS2 handler om dokumentasjon, at man har alt på stell, rett og slett. Så det kan være smart å følge denne planen, og da du godt forberedt til når NIS2 kommer. Så det med en analyse først og lage en plan etterpå jo liksom kort oppsummert mye av det går i. Ja, og vi skal gå gjennom dette webinaret nå på veldig mange ting som vil gjøre deg klar, eller nærmere klar NIS2. Og dette jo da NSM sine 4 grunnprinsipper, og som du kan se dekker NSM grunnprinsipper det meste av kravene til NIS2. Så dette webinaret basert på rammeverket til NSM, fordi det henger veldig mye sammen. Ja, vi skal snakke litt om disse punktene her. Og de 3 som vi ser her veldig da sentralt i forhold til det med sikkerhet og Nasjonal sikkerhetsmyndighet sine punkter. Nummer 1 det jo rett og slett ansvar, rutiner og policy. Og det går på grunnleggende informasjon som håndtering av hendelser, ansvar for sikkerhetspolicy for både brukeren og bedriften. Punkt 2 det rett og slett på hvordan sikrer du bedriften din, hvilke konkrete tiltak kan du gjøre, og hvilke tjenester kan du benytte for å kunne sikre bedriften mot dataangrep. Og nummer 3 rett og slett å kartlegge og ha en risikovurdering på systemer og tilganger og rettigheter og så videre. Og disse 3 punktene her vel
egentlig sånn, setter vel egentlig litt agendaen for det vi skal snakke om videre i webinaret her nå. Ja, så vi hopper rett på det med ansvar. Hvem har egentlig ansvar for sikkerheten og håndtering av sikkerhetshendelser i selskapet? Mange kan tenke at nei, den leverandøren av det systemet er ansvarlig for sikkerheten, og den IT-leverandøren er ansvarlig for sikkerheten. Nei, det er daglig leder og styreleder. Man har det juridiske ansvaret for IT-sikkerheten i bedriften, og inkludert overholdelse av lover som GDPR. Daglig leder er også ansvarlig for håndtering av IT-sikkerhetshendelser og må treffe nødvendige tiltak for å beskytte selskap og digitale ressurser. Så det er det kanskje mange som ikke alltid tenker på, men det er helt riktig. Så er oss som IT-leverandøren en støttespiller for å hjelpe med å komme dit da. Og som vi nå akkurat snakket om, så er det jo daglig leder som i utgangspunktet har ansvaret for dette her. Men i bedrifter så er det jo nødvendigvis sånn at daglig leder nødvendigvis ikke er den som fungerer som IT-sikkerhetsansvarlig. Men da er det i hvert fall viktig at det er utpekt, eller at man har fått satt en eller flere eventuelt i en sånn rolle. Det er daglig leder som har det juridiske ansvaret for IT-sikkerheten, men det kan delegeres til en eller flere medarbeidere som har ansvaret for det. Så viktig å huske på, daglig leder har det juridiske ansvaret, men andre kan være det som utfører det. En annen viktig ting er jo en risikovurdering på hendelser og alt som kan skje i selskapet, både hendelser og på systemet man bruker og avdelinger, at man har en prosedyreplan, da, så du kan dele opp risikovurderingen i 3 deler. Vi har gjort det i lav, middels og høy i forhold til hva slags innvirkning det kan ha. Så ja. Og symboliseres jo fint med disse fargene med gul, oransje og rød. Ja, veldig vakkert. Ja. Så er det jo sånn at i bedriften så er det jo daglig leder, som vi sa, som har ansvaret for IT-sikkerheten. Men så har det jo også en del brukere, og hva er brukerens ansvar da, i forhold til dette med sikkerhet? Jo, en brukers ansvar er rett og slett å følge de retningslinjene som bedriften har satt for IT-sikkerhet. Og så har man gjerne en IT-leverandør, og IT-leverandøren kan jo gjerne gi litt bistand ved eventuelle hendelser, men de kan også hjelpe til med rådgivning for å kunne opprettholde og forebygge IT-sikkerheten. Så IT-leverandøren har liksom ikke ansvaret, men kan hjelpe til både ved hendelser og i forkant og planlegging. Ja, og ikke minst kunne tilby tjenester som hjelper og understøtter alt du trenger. Ja. Og så er det litt sånn informasjonsplikt, da, en slide her om, altså det avhenger litt om alvorlighetsgrad, så har bedriften et ansvar da, om å følge opp følgende partner ved en IT-sikkerhetshendelse. Så naturligvis din IT-leverandør, dette tilfellet AGS, rapporter sikkerhetsbrudd direkte dit umiddelbart. Man må informere hele selskapet sitt det er lurt å informere alle om hvilke hendelser som har skjedd og hvilke tiltak som er gjort. Og ikke minst dersom det er noe som treffer dine kunder eller samarbeidspartner eller noe sånt ting, så må du underrette de om dersom sensitive data omfatter de, om det er en hendelse som har skjedd der. Ja, for det er viktig å få med seg at det også kan omfatte andre her. Og man har også da en plikt til å informere de hvis de er berørt. Og ikke minst ved alvorlige datahendelser så må du varsle Datatilsynet om det. Ja. Skal vi videre til et litt annet punkt her. Det går rett og slett det på en viktig del av NSM sikkerhetsprinsipper. Vi er nå innenfor grunnprinsipp nummer 4 og skal snakke om hvordan man håndterer og eventuelt kan gjennomrette ting etter en hendelse. Så det er de grønne markerte punktene her, hvor man ser at man skal forberede virksomheten på håndtering av hendelser, skal kunne vurdere og eventuelt håndtere, og til slutt forhåpentligvis også lære noe av det og ha en evaluering. Og så kommer vi til litt sånn, hvordan gjør man dette her da, Kristian, hvis man har fått en hendelse? Ja, det er viktig at man har på plass en standard prosedyre da, for håndtering av disse hendelsene, slik at alle i bedriften vet hva de skal gjøre dersom de opplever noe mistenkelig eller er utsatt for et sikkerhetsbrudd. Så her ser du en prosedyre vi har laget for alle våre kunder, og det er liksom ok, har man fått et løspengevirus, eller har man blitt hacket, har man fått en farlig mail man har trykket på, eller et eller annet sånt ting,
kontakt daglig leder i selskapet ditt og AGS kundesenter eller sikkerhetssenter dersom du opplever et sikkerhetsbrudd. Og det kan man da gjøre via chat, e-post eller telefon eller noen sånne ting, som alltid har det ringe om dersom det noe alvorlig sikkerhetsbrudd. Og så vil vi evaluere hendelsen og avdekke hva dette og gjøre noe med det med nødvendige tiltak. Da. Og det kan være smart at alle innforstått med dette i selskapet. Og her går vi litt mer inn på prosedyrer, da. Hvilke hendelser kan skje, og hvilke prosedyrer man gjør. Da. Så vi har jo lagd en type rutine eller prosedyre på, her har vi lagd noen eksempler da, på spesifikke hendelser som en bruker kan oppleve. For eksempel, du har klikket på en lenke som viser seg at det ikke var noe trivelig. Så har man en kategori på den, og så har man en prosedyre man skal følge. Og hvis man har denne prosedyren og alle vet om det, så det liksom, da vet man hva man skal gjøre. Og så vil man håndtere det ut ifra alvorlighetsgrad selvfølgelig. Andre eksempler kan være at du mistet eller frastjålet PC-en din eller mobilen din for eksempel, eller i verste fall at noe blir hacket, og passord, data, bruker et eller annet på avveie. Så det en annen kategori, men man har fortsatt en standardprosedyre å følge. Ja, og det kan se litt sånn her ut. Da. Her et eksempel på sikkerhetshendelser fra IT-leverandør. Vi har jo til våre kunder et sikkerhetssenter, og her kan vi avdekke et par ting, og da har vi noen prosedyrer vi følger dersom det skjer. Da. For eksempel at en konto logget på 2 steder samtidig, eller fra et helt uvanlig eller mistenkelig sted. Da har prosedyren vi gjør bytte passord eller fryse brukerkonto til vi har avdekket om dette stemmer, eller ja. Så det prosedyren og tiltaket vi gjør til det. Ja. Så har man kanskje et litt mer alvorlig tilfelle, for eksempel hvis det da avdekket uvanlig aktivitet på en administratorbruker eller administratorkonto, så må man ha en standardprosedyre på det også, men det begynner ofte med å bytte passord, fryse konto og eventuelt eskalere da, i dette tilfellet, som en litt mer alvorlig hendelse. Så det her rett og slett proaktiv eller rask håndtering av unormal aktivitet som går via vårt sikkerhetssenter, som viser hvordan vi som IT-leverandør kan hjelpe deg. Da. Bra. Så skal vi snakke litt om det med sikkerhetspolicy for brukere, og også enheter i bedriften. Og vi jo igjen innom Nasjonal sikkerhetsmyndighet her. Vi nå innenfor grunnpilar nummer 2, og vi ser det noen punkter som markert med grønt, som på en måte kommer inn under dette med sikkerhetspolicy for brukere og enheter. Så vi starter litt med det som gjelder brukerne i bedriften. Og da målet med den generelle IT-policyen å etablere retningslinjer for ansattes bruk av IT og sikre en trygg og effektiv bruk av bedriftens digitale ressurser, som det heter så fint. Og her har vi laget et malverk til kunder av AGS, som du selv kan benytte. Mange har kanskje en IT-policy fra før av, som ansatte skriver under på når de blir ansatt, men kanskje man vil bruke dette for å legge til noe man ikke allerede har tenkt på, eller kanskje man ikke har en IT-policy, så kan man få dette og bruke det som kunde av AGS. Ja, her det masse fine punkter å ta tak i. Og så var vi også innom det, man bør også ha en sikkerhetspolicy i forhold til enheten i bedriften. For målet med det jo rett og slett å ha retningslinjer på hvordan enheter skal settes opp, men også hvordan de skal fungere. Og i forhold til det med sikkerhet. Og her har vi også laget et malverk som går på det med enheter, både PC, Mac, telefon og så videre, så det forskjellige punkter som matcher inn i forhold til hva slags type enhet man har. Og da kan man ha dette malverket klart for seg, og de ansatte vet hvordan de skal forholde seg til sine enheter. Så det her går veldig mye på dokumentasjon, og det mye av det NIS2 også handler om, så nå har vi kommet så langt at vi skal se litt på hva slags sikkerhetsstandard din bedrift bør ha for å være i henhold til NSM sine 4 grunnprinsipper. Så da vi innom disse grønne punktene her i NSM sine grunnprinsipper.
ganske mange av de som faktisk markert her og dekkes opp. Det en trygghet å vite det, at bare med tjenester så kan man være så godt rigget. At man dekker deler av grunnprinsippene. Og vi skal gå litt gjennom litt forskjellige tjenester her nå. Den første jo antivirus. Antivirus har jo vært med oss lenge. Det kjenner jo alle til, men det fortsatt viktig. For antivirus kan hjelpe deg med å hindre rett og slett datavirus eller annen skadelig programvare å komme inn på maskinen din. Og da slipper man kanskje å ende opp i trøbbel med at noen får stjålet informasjon eller brukt maskinen din til uønsket aktivitet. Og så anbefaler vi også da, hvis man skal ha en antivirusløsning, at det en løsning som kan administreres sentralt. Så man kan ha en oversikt over enheter og eventuelt i hvert fall også NFR og så videre. Ja. Og nederst på plansjen her så ser vi jo hvilke punkter innenfor NSM et antivirus med på å kunne dekke deler av tjenesten. Nei, det deler av punktene da. Ja, og det vil følge de punktene bortover når vi går gjennom hva det dekker opp i bunnen. Og neste jo tofaktorautentisering. Det stopper 99% av vellykket hackerangrep. Og du kan se på det som en ekstra lås på døra til datamaskinen din. Så i tillegg til bruken av passord så må du ha enda et ledd for å komme inn. Og da jo vanlig å bruke telefonen til det. Og det jo smart at selskapet ditt like sikkert som banken, for det jo akkurat sånn som banken også fungerer. Ja, og det kjenner jo de fleste til. Ja. En annen tjeneste man kan ha rett og slett å ha avansert e-postbeskyttelse. Fordi det fortsatt sånn at 91% av alle uønskede angrep skjer fortsatt via e-post. Og avansert e-post vil da gi deg en høyere grad av sikkerhet, fordi den kan identifisere trusler og blokkere de før brukeren klarer å gjøre noe gærent, rett og slett. Og jeg har vært innom det med phishing og linker og så videre litt tidligere, og dette punktet her vil jo da selvfølgelig dekke mye av det. Så oppdage og blokkere trusler som kommer på e-post kan du ha i systemet ditt, og i Microsoft så det en løsning som ligger der, men det kan være at IT-leverandøren din nødt til å gjøre noen innstillinger og oppsett i bakgrunnen for at dette skal begynne å fungere. Ja. Neste jo sikring av e-postdomene. 70% av norske domener kan misbrukes sånn som det nå. Og det kan gjøres med visse spoofing-angrep, som det fint heter, at man etterligner domene. At det kan se ut som jeg får en melding av Thomas sin e-post fra AGS, men det noen ekstern som har brukt avsender-domene og sånn, og det kan man beskytte seg mot med å sikre e-postdomene. Og det kan være veldig smart, fordi hvis det ser ut som det kommer fra deg, så det veldig naturlig at jeg tror at det en ekte, reell e-post. Det kan jo også gjelde dine samarbeidspartnere eller kunder og så videre, at noen utgir seg for å være deg, og det litt uheldig. Det litt uheldig. Så det jo nettleseren. Den bruker vi jo alle hver eneste dag. Så hvis du kan få litt hjelp her av nettleseren din til å identifisere og blokkere trusler, så jo det kjempefint, og det jo også mulig. Edge, som Microsoft sin nettleser, god på dette og kan kobles sammen med for eksempel Microsoft 365-løsningen din for å hjelpe deg med det. Den kan stoppe skadelige annonser eller ondsinnede lenker og koblinger, eller at det noen som prøver å installere programvare på datamaskinen din. Og så vil det også gjøre barrieren mot phishing-forsøk også høyere og vanskeligere å komme igjennom. Så tenk på det også. Nettleseren din kan også være med å hjelpe deg. Ja, for hvis man først får en link i mailen som man faktisk trykker på, så det jo nettleseren som skal prøve å åpne det, som blir neste ledd i beskyttelsen. Så det veldig, veldig viktig punkt. Kryptering av data på PC og Mac en veldig enkel tiltak, men sinnssykt viktig. Så da gjør man liksom data så sikkert som en safe, da man faktisk tar ut en disk eller noe fysisk. Så viktig å kryptere dataen på maskinen. Så kommer vi til litt med det administrasjon av en sikkerhetspolicy på enhetene da. Hvis du har en sikkerhetspolicy på bedriftens enheter, så det et sett med regler eller retningslinjer som rett og slett alle da må følge for å holde datasystemet ditt trygt. Ja, litt sånn som vi var innom i sted, de som vi hadde allerede klare, også de malverkene, ikke sant? Og
Og det kan jo inkludere krav for eksempel som å ha sterke passord, eller at du har oppdatert programvaren din regelmessig. Og det kan også være en type best practice for enhetene dine. Og når man har en sånn sikkerhetspolicy på plass, så er det viktig å ha et verktøy som kan hjelpe deg med å konfigurere, administrere og rett og slett håndheve dette i bedriften. Så du får alle enheter får nødvendige sikkerhetsoppdateringer og så videre. Vi ser at antivirusen er aktivert, og de holder seg innenfor retningslinjene som er satt. Og da har vi den beste muligheten for å redusere risiko for feil av brukeren. Og disse sikkerhetspolicyene som vi gjerne setter opp for kundene våre, håndteres da i Microsofts program som heter Intune, som er et MDM-program da. Ja. Det er veldig bra, og hvis man da har et MDM eller Intune, så er det mange andre goder i tillegg som vi kommer inn her. Det er jo at blant annet man kan automatisk gjøre sikkerhetsoppdateringer på alle enheter i selskapet som man har kontroll på. Og oppdateringer er jo ikke der for å plage deg, selv om det er det det oppleves som. Men det er jo veldig store sikkerhetshull man oppdager som Microsoft eller noe sånt oppdager, og da må pushe en oppdatering gjennom. Så at man har en automatisk sikkerhetsoppdatering, det er veldig deilig og veldig bra for sikkerheten. Ja. Og en tjeneste man kan få hjelp av IT-leverandøren sin. Absolutt. Et annet viktig punkt er jo, vi var innom det i sted, hva hvis du mister PC-en din da, eller telefonen eller noe sånt, og du har mye av bedriftens informasjon liggende der, så er dette en kjempefin måte å sikre seg mot det. Da har man muligheten til å rett og slett en fjernsletting av alt som har med bedriftens sensitive data å gjøre, som hindrer da uvedkommende å få tilgang til det. Og det kan være dokumenter eller e-post eller hva det er, men har man knyttet det opp her, det er Intune som ligger bak her også, så kan man vite at hvis man i verste fall mister noe, så kan man fjerne det som ligger der, så det er greit. Så kan det jo være for eksempel også at man ikke det er nødvendigvis den type aktivitet, men at det er at en bruker skal slutte og skal få lov til å få med seg PC-en sin videre for eksempel. Så kan man også bruke systemet da til å rense den for alt som er med bedriftens data som man ikke skal ha, og så får den med seg PC-en sin til sitt videre liv. Ja, veldig smart. Neste er sikring mot lekkasje på dark web, og det er den skumle delen av internett, og det kan jo være at hvis noen har hacket deg og har brukeridentiteten til noen ansatte eller viktige data i selskapet, så kan det legges til salgs på dark web. Så noen viktige aktører som det kan være veldig verdifullt for, kan kjøpe det. Og da er det flere tjenester man kan få for at man kan sjekke om noe sensitivt ligger på dark web, eller noe som har kommet ut der. Eller følge med om det plutselig er et eller annet passord som dukker opp som er knyttet til bedriften, for eksempel. Neste ledd eller tjeneste som er mulig å ha, det er jo rett og slett det går på opplæring og også testing da, av ansatte. Og det kan man gjøre for å rett og slett øke bevisstheten rundt det med sikkerhet. For vi nevnte det i sted, 91% av alle angrep kommer fortsatt via e-posten din. Og så viser det seg da faktisk at 18% av ansatte klikker faktisk på sånne phishing-e-poster. Det vil si at det her er muligheter for de skumle på nettet. Men hvis man kjører opplæring og testing rundt dette her, så de ansatte blir mye mer bevisst, så viser det seg at dette her reduseres helt ned til under 2%, og da er jo sannsynligheten for at det skjer noe gærent vesentlig mindre for deg og bedriften din. Så det er noe å tenke på. Veldig bra. Neste er jo backup og gjenoppretting. Det er også et veldig viktig punkt som er viktig å ta med seg. Og også være litt oppmerksom på hvordan backupen fungerer. Da. Hvor lagres den backupen hen? Er det i skya eller lokalt? Hvilke land er dette kopiert til? Hvor lenge kan du selv lagre data? Og hvor mye data kan du lagre? Alle disse tingene kan også være viktige da, i forhold til dokumentasjonen inn til NIS2, så at du selv også vet veldig godt hvordan dataen din er lagret. Og så her også kommer vi jo inn på det vi var litt innom i sted, med ansvar. For det er jo faktisk her også daglig leder eller styreleder som har et hovedansvar for at det faktisk tas backup av bedriftsinformasjon. Kan være satt bort til en IT-ansvarlig eller en IT-leverandør, men det er igjen ansvaret ligger på daglig leder eller styreleder. Så det er viktig å tenke på. Og det er også det som er å tenke på da, er liksom, disaster recovery, da, hva skjer hvis det kommer en katastrofe
tar backupen hensyn til det. Og det er veldig mange tjenester som gjør, men det er greit allikevel å ha det klokkene klart da, på hva er det som faktisk gjøres dersom det inntreffer. Da. Ja, og at du faktisk rett og slett tester at backupen din fungerer. For det kan godt hende man tror man har en backup, men hvis man ikke har testet den, så vet man ikke om det kommer noe tilbake igjen, hvis det i verste fall uhellet er der. Absolutt. Så gjennomføre tester også med litt jevnlig mellomrom anbefales på det sterkeste. Så var vi jo litt innom dette med flott internasjonal forkortelse, SOC, eller Security Operational Center. I AGS så vi litt mer på norsk, så vi har kalt det et sikkerhetssenter hos oss, men det går på det samme. Det rett og slett et system eller en tjeneste da, som monitorerer bedriftens datapark, og eventuelt også skyløsning, nettverk og så videre, og følger med på om det skjer sikkerhetsbrudd eller unormal aktivitet. For med en gang det foregår unormal aktivitet eller det er et sikkerhetsbrudd, så er det viktig å være raskt til å sette i gang tiltak for å hindre eller eventuelt begrense skaden som dette kan føre til. Da. Og vi ser jo nederst på denne plansjen her, så hvis man har et sikkerhetssenter, så er det veldig mange punkter i NSM sin oversikt som kan hukes delvis av, da. Ja. Som dekker veldig mye. Veldig bra. Og her er bare på punkter på hva AGS Sikkerhetssenter løser, eller hvilke hendelser som avdekkes. Da. Og det vi ser på er jo at det oppdages mistenkelig pålogging eller pålogging fra andre land, kontoer som er hacket, mistenkelig og uvanlig aktivitet, og dataangrep og virusangrep på maskinene dine også. Så det er mye vi kan avdekke med sikkerhetssenteret. Her er vel et sånn typisk eksempel, eller et utdrag fra sikkerhetssenteret, hvor man kan se at det har foregått en suksessfull innlogging fra for eksempel Russland, som sirkler rundt her, og i forhold til det å ha et cyberangrep fra Russland er kanskje ikke det du ønsker. Så er det klart at hvis det oppdages tidlig, og det kan ageres på tidlig, så er det større sjanse for at man kan enten avverge, eller i hvert fall begrense problemer eller skaden man sitter igjen med etterpå. Så følg med på 365-kontoen din for eksempel, unormal pålogging, her må vi agere. Ja, så man kan jo man ønsker å ha kanskje de beste sikkerhetstjenestene man kan ha, men dersom noen kommer gjennom det, så er det jo greit å ha et varslingssystem for at noen har kommet igjennom. Da. Ja, vi ser jo at disse internettkriminelle blir jo flinkere og flinkere. Så selv om du har et godt oppsett i utgangspunktet, så kan det være at de kommer igjennom allikevel, eller gjennom brukerfeil. Ja, så det er jo en grunn til at cyberkriminalitet er den tredje største inntektskjeden i verden. Så her også har vi ny logg på hva som kan være mistenkelig aktivitet. Da. 365-pålogginger fra både Danmark og Sverige på samme konto. Og det også kan klassifiseres som en hendelse inn i AGS sikkerhetssenter. Det kan jo hende at det er riktig. Det kan jo hende at du har tatt deg en liten ferietur, og du er innom med mailen din både i Sverige og Danmark på vei nedover Europa. Men det vil i hvert fall da bli sett at her skjer det noe, og så vil man sjekke opp enten mot daglig leder eller mot brukeren selv, om er du på tur, Kristian? Hvis du da sier ja, jeg er på tur, jeg har vært i Sverige og Danmark det siste døgnet, så stemmer det jo, da er det jo greit. Men hvis ikke, så må man agere. Og slik ser vi trafikken som kommer fra mistenkelige land til og fra bedriften. Så man kan få en ganske visuelt trusselbilde i sikkerhetssenteret. Ja, så nå går vi litt over til det som gjelder systemer og programvare. Da. Fordi noe av det som også er veldig viktig i NIS2, og mye av det vi gjør i den sikkerhetsworkshopen, som vi gjør hos kundene våre, er at vi må kartlegge alle systemer, programmer og tilganger du har i selskapet ditt. Da. Og det kan være veldig viktig, sånn at du alltid har dokumentert hva er det som brukes, og hvor er det data lagres og sånne ting. Og det første er jo at du bør ha en oversikt av systemer, applikasjoner, hvilke brukere, hvem skal ha tilgang til hva, og infrastruktur og nettverk, og ikke minst kartlegging av alle enhetene du har i selskapet ditt. Vi kommer litt dypere inn på det her nå på neste slide, hvor vi på en måte kan se hvordan man tenker i forhold til for eksempel kartlegging av understøttende systemer. Da.
Og understøttende systemer kan typisk være økonomisystemet ditt, CRM-systemet ditt, et logistikksystem, nettside eller e-post. Og så har man da en veiledning til hva man skal gjøre borte på høyre siden her, hvor man tenker, hva slags system er dette? Hvem er det som er produsenten? Er det integrert mot andre systemer, kan være viktig? Hvor lagres dataene? Tas det backup av det? Og hvem eventuelt er det som har support og kontroll på systemet, eller hvem er det som har levert det til oss? Og så ikke minst så kommer vi inn på dette med risikovurdering, hvor det er viktig å sette rett og slett en skala på det. Hvor viktig er dette, og hvor kritisk er det for bedriften? Og her er kanskje litt mer spisset inn på programvare da. Altså kartlegge programvare som er utover bedriftens forretningssystemer, både forretningstjenlige og ikke forretningstjenlige. For eksempel at man har Teams, det er veldig bra for bedriften. Man bruker det til kommunikasjon og møter og alt sånt viktig. Netflix er kanskje ikke så viktig å ha i selskapet sitt sånn sett. Så skal man godkjenne, skal man ikke. Viktig å ha et bevisst forhold til de tingene her, fordi man bruker jo jobbenhetene sine og til kanskje mange andre systemer som ikke er helt heldige da. Ja. Så hva heter applikasjonen alle bruker? Hvem har laget de? Hva brukes applikasjonen til? Skal de brukes? Er applikasjonen nyttig for bedriften? Og da er det viktig at vi har en risikovurdering deretter, hvor kanskje systemer som kanskje man bruker noen systemer man ikke har hørt om omtrent. Er det skal man godkjenne at man bruker det i det hele tatt? Det er viktig å ha et bevisst forhold til disse tingene. Ja, og det kan jo også være en ting som man da rett og slett sier at nei, denne applikasjonen eller dette programmet vil ikke vi at du skal installere på en enhet som har noe med bedriften å gjøre. Så er det litt med brukere. For å ha en god IT-sikkerhet så er det litt avgjørende for virksomheten å ha en god oversikt over brukere og brukergrupper og eventuelt også roller og hvilke tilgangsbehov hver av disse har. Og hvorfor er det viktig? Jo, det er jo selvfølgelig for at målet for en som angriper bedriften din, det er å få tilgang. Og det gjøres gjerne da ved at de får tatt over en eller annen konto. Det kan være kontoen din, eller det kan være kontoen min, og så er det litt av hvilke rettigheter har vi, hvilke roller har vi, og hva får de tilgang til hvis de får tak i vår konto. Så viktig å ha en god tanke rundt dette her. Og typisk brukerkategorier i en bedrift er jo den normale brukeren. Det er en helt vanlig ansatt som trenger tilgang til litt sånn standard applikasjoner for å kunne utføre sin daglige jobb. Men så kan man også ha sånn VIP-brukere kanskje, som har litt mer spesifikke roller eller har oppgaver som krever mye en utvidet tilgangsrettighet. Og da har de gjerne også tilgang til flere ting som dette vil være en bruker som er mer interessant å få tak i for en hacker. Driftsbrukere er jo ansatte som kanskje har ansvar for å administrere og vedlikeholde systemer og så videre. Det er i hvert fall en bruker du ikke vil at skal bli tatt. Og så er det sånn i dag også at vi samarbeider gjerne med en del, så vi kan ha eksterne brukere som har tilgang til en eller flere av systemene våre, eller deler av det. Kontroll på det, og så har man systembrukere som kanskje har noe med som opererer litt i bakgrunnen eller holder på med systemene, for eksempel også for sikkerhets- eller backup-kopiering. Så her er det mange typer brukere. Viktig å tenke på hvem er hvor, og hva slags tilganger de forskjellige har. Ja, veldig bra. Og vi har jo laget et malverk og dokumenter for alt du trenger. Dette rammeverket inkludert dokumenter og maler gratis for alle AGS-kunder. Og dette kan du klippe og lime og benytte så mye du vil. Kanskje du har noen IT-policy, men du kan legge til noe fra vår, men har du ingenting av disse tingene, så har vi det allerede klart til deg. Ja, vi nevnte jo dette med sikkerhetsworkshopen vi har. Det er jo den på en måte litt av dette webinaret er basert på også. Og i en sånn workshop så går vi grundig gjennom sammen med deg og eventuelt kanskje noen utvalgte ledere i bedriften din, hele rammeverket i rett og slett en sånn halvdags workshop. Ja, så er det en miniatyrutgave av det, den webinaret her. Og her kan du se på kursene våre. Her har vi da en sikkerhetsworkshop som er opp til 5 deltakere. Den er for daglig ledere og andre lederroller som er viktige funksjoner i bedriften din, og varer ca. 3 timer. Ja, og den er jo basert på Nasjonal sikkerhetsmyndighets 4 grunnprinsipper som vi har snakket mye om her i dag. Og det er rett og slett for å øke sikkerheten i virksomheten din. Ja, så ta gjerne kontakt med oss om dette er interessant, eller om du har noen spørsmål. Så vil vi takke så mye for at dere har fulgt oss i dag. Kontaktinformasjonen ser dere på skjermen her nå. Vi håper at vi hører fra dere, for sikkerhet er viktig. Så takk for i dag.
Yes. Vi håper vi snakkes. Ha det.